var dagen kommet. Sommerferien hadde begynt, og Erik og Rulle var på vei til bestefar som bodde ute på landet. På landet støter du på mye som du ikke ser i byen. Kuer kan jammen være noen ordentlige stabeiser. Men Rulle visste hvordan man hamler opp med slikt. Neimen! Nå har jeg sett det også. Hos bestefar var det litt av hvert å stå i med. Nå gjaldt å få høyet inn på låven. Ola, naboen til bestefar, gjorde store øyne da han fikk se Rulle i arbeid. Takk for hjelpen, Rulle. Skal si Ola med sunn til bestefar Rulle. Tenk om jeg fikk låne den bilen noen dager. Det var ikke den ting Rulle ikke kunne gjøre. Helliggriser. Harve kan den også, jo. Får jeg låne bilen din, så skal du få denne kurven med deilige bær. Her er friske, nylagte egg. Kan det friste? Ikke det? Nei vel. Men så kom han med en søt liten hundevalp som han sa Erik kunne få hvis han fikk låne bilen. Så nydelig den er. Skal vi la ham få låne Rulle? Du får vel det da. Gjett om Ola ble glad. Nå skulle det arbeides bort hos Ola. Flink hund! Dette lasset ble visst for tungt for Rulle. Tro. Å, nei!
Er du tilbake, alt rullet? Åh, så glad jeg ble. Erik syntes det var best for valpen at den fikk være der den hørte hjemme. Det hadde vært en slitsom dag for Rulle, og den var glad da den kunne legge seg under dynen sammen med Erik. De sovnet med en gang, og de sov helt til neste morgen. Katja Mjødbø som fortalte om Erik og Rulle som var på besøk hos bestefar.